Idag på hälsoinstitutet I Paktia här I Gardes så var det 59 unga kvinnor och män som fick examen. De allra flesta kommer från konfliktområden I Gazni-provinsen, I Khost, I Paktia och I Paktika. De allra flesta områdena är under kontroll av Taliban, men uansett om det är Taliban eller myndigheterna så är de önskat välkommen hem fördi man trenger hälsoarbetare I Afghanistan. زه د زرمت ولسوالۍ څخه یم او هغه هلته چې ده په دلرې پرتو سیمو کې چې ده ډاکترانو کمبودي شته که هغه د ایم ډي وي که هغه قبیله وي که هغه نرس وي ای بخش که بسیار مهم است به خاطر کې وقت یک زن میآیه وقت از او مرد خون میگیره یا دیگه معاینات باشه دیگه مرد دل خود خوب نمیکنه که یک خانم دست خود به یک مرد بیگانه بده بخود اگه یک زن تکنولوژیست باشه دیگه یک مرد میتونه که بارامی خانم خود امرای زو ببره پیش زو ببره مانگا دی ها مت موتستان det var ikke alle som var like overbevist om at de skulle studere på dette programmet. کسانی ما که اول ما خودم فارمسی رو شروع کردم زیادتر کسا میگفت که تو یک دختر هستی نمیتونی که فارمسی رو پیش ببری و هیچ کس در پکتیا نیست که فارمسی خوانده باشه تو یک رشته غلط انتخاب کردی اما زیادتر کسایی بود که مرا تشویق کردن و فعلا خودم بسیار خوش هستم که خواندم و یعنی راضی هستم از این رشته نو etter at de har tatt eksamen så det universell støtte både bland familiemedlemmer og folk I landsbyen. Når de dro fra instituttet, så hadde folk pyntet bilene sine. Det var som det var en brudeferd som gikk hjem til landsbyen. Fordi folk uendelig stolte over det disse jentene og guttene har fått til. Mange av de blant de første I familien eller I landsbyen som har fått seg en utdannelse. Når de reiser hjem, de ikke bare helseprofesjonelle, men de også viktige I landsbyen fordi de rollemodeller for å motivere andre til å studere, gå videre med utdannelsen sin. De jang de khlasi do na yawazana ilar da che mga talim ko. Aga ka pa har bakhsh ki yaw tib na da. Masalan engineeri, talim o tarbiya, iqtisad, computer science da tool ki Afghanistan pil hal zarurat lari. Det de ønsker ikke bare å fortsette studiene sine og få seg en jobb, Men vi ønsker kontakt med norske farmasøyter og norske bioingeniører. Så vi håper at det kan bli en kontakt mellom norske og afghanske helseprofesjonelle. Så til alle dere som kunne tenke dere et samarbeid, så alt teknisk samarbeid velkommen av disse flotte unge kvinnene og unge mennene her I Gardes. Så varme hilsener fra et nok så kjølig Paktia, flott sol, men flere minusgrader. Takk.